Hva gjør Birken til arrangement det er verdt å delta i? Nei, jeg stiller opp fordi jeg synes jeg må prøve det. Så er det spennende. Er det et mål å trene imot da? Ja. Driver du med andre idrett enn sykling? Jeg gjorde det før. Jeg har spilt både fotball og hoppet på ski og spilt badminton. Men det er noen år siden. Jeg trener mest alene eller sammen med andre? Jeg trener mest alene. Hvordan har du tenkt å legge opp løpet? Ta det med ro og telle gi hvis den får litt mer energi på slutten. Hva frykter du mest kan skje? Nei, jeg mister kjede, eller at kjede ryker er vel kanskje det verste. Og at det blir ordentlig dårlig vær. Det er første gang du deltar i Birkerund her. Hvorfor skal du delta? Nei, jeg har vært litt stor i kjeften, så jeg, alle andre sykler ikke jeg, da må jeg prøve også. Hvordan er nervene? Nei, jeg grugleder meg, så jeg er jo litt for dårlig forberedt, men jeg skal nå komme over. Jeg føler jeg klar. Ja, nå synes jeg ikke jeg behøver å sykle mer, det er ikke for trent nå, det er for sent allikevel, så da håper jeg det går bra. Hva er målet ditt med Birken? Målet er å komme i mål rundt 6 timer, det er målet mitt. Hvilken del av løypa tror du blir hardest? Første delen av løypa blir helt klart det verste. Hvis turen går bra, vil du sykle igjen da? Ja. Jeg har ikke tenkt å investere noe fælt i noen ny sykkel nå, men hvis det blir bra, så investerer jeg utstyr og prøver igjen. Tusen takk. Vær så god.